Der inne mellom skivet. Det ser ut som i Canada går sporen av kort ned. Men det er ikke den. Nei, jeg tror... Jeg har alltid trodd at det var to forskjellige på grunn av... Men kanskje det at det er hvithinn på Canada går, så at det blir både katt kort ned. Det høres fristende ut. Ja, det er ikke så gæren start. Da er vi på en liten holme inne i Flåttevann i Bamble. Hvor var den da? Med den ommen? Ja. Jeg har bare testet den ut hjemme. Ja. Bare sånn flis som du finner her. Det er noen i klubben som har noen sånne kokere, hvor du fyrer på med kalver og flis og ja. Småkvist. Jeg husker ikke hva den heter. Det er noen sånne kettle-greier. Ja, stemmer. Den fyrer du liksom rundt den der... Boil-kettle eller noe sånt. Ja. Men her er sånn... Her er en liten stålom av sånne tynne plater, som er tanset ut med motoren, ja. Og så kan du ha stekepanne eller kaffekjele og dype oppå. Jeg tenkte å ha den liksom på tur, sånn at du ikke behøver å andre en haug med gassbokser, så holder du med en sånn... Her er det jo aldri mange på sånne små pinner, så sitter den hele vannkanten og det er trygt. Ja, det er ikke lite pollen som ligger ute i vannet her nå. Sånn belte her, ser du? Ja. Det er sikkert strømning rundt øya. Det blir sånn turbulent, og så møtes vi der. Thank you.
Ser ut til å bli et godt blåbærår i år, hvis det blir fuktighet nok. Frodig og fint inne i skogen. Og tørr røsling her på vestsiden, på solsiden. Sånn, litt opp langs øya her, Sigmund, før vi går over. Det eide opp til langen. Er det opp ved høyspentlinja der? Ja. Jeg ser grassbakken her oppe, ja. Så den hoppa, ørreten? Ja, det var enormt med furupollen inne på en liten vik der. Kolossalt mye furupollen. Må komme i skumringen her for å se beveren. Det var ikke store vannføringer. Nei. På det høyeste der oppe som den står over fossen, i gamle dalen og slønner jeg på tur, der sto han på hendene med ryggsekka. Vi har jo bilder. Ja. Da er du trygg på å stå den, spør meg. Ja. Ligger det i vognen der, ja? Skal vi legge en silengs, eller? Ja.
vanskelig å dra den da. Ja, det kupert oppover. Vi bare legger sekkene oppi her og alt sammen. Jeg kan gi deg han, og så bærer vi opp sammen, Sigmund. Det regner bjønn. Det er bjønnsterk. Ja, er det gøy å være hest? Hæ? Gammel traver. Går bra det der? Ja. Så er vi bak til hesten. Alle hester må hvile i bakken. Fjoring. Du var på siden her. Ja. Da er vi oppe i Langen. Da er vi i Rørholdlangen. Rørholdlangen, ja. Oi. Sånn. Very nice. Pollen. Skal du se på hula, eller? Her. Da går vi ned på den siden. På denne siden? Ja. Ok. Det er sånn gulmala i kanten av vannet. Ja, ja, det er det. Enormt å falle. Tenker på hvor mye naturen bruker for at noe skal fungere. Strategien. Sjokoladen her nå, Signe. Vent, jeg må snu den. Ser ikke det? Du må snu den rundt. Så han får tatt den andre siden også. Der er det. Det er en som flyter både på land og i vannet. Det er flytende sjokolade. Thank you.
Her inne stien går opp inn i hundkilen. Inn ut til høyre her. Det er bua der. Sånn, den går over til lille hundekilen. Thank you.
sikkert også vært i land noen ganger, tenker jeg på. Nei, faktisk ikke. Har du ikke? Nei. Du tenker på sydenden her? Ja, oppe der. Nei, ja. Og så sitter du der. Det er flott her da. Hæ? Det er veldig flott her. Ja, det er det. Det er Lille Arnåsøy. Fin bukt og... Lille Arnåsøy, ja. Det er store nett foran deg der. Den eneste lyden er lyden fra skvulping etter åra. Deilig. Trenger du hjelp? Det kommer en bjellsterk type bak der. Og 37 kilo på skuldrene. Fra Røraltangen og ned i Flåtevann i Bamble. Det er ikke verst det der. Jeg lurer på om det er Tor Peter som har lavet utgaven til denne her. Thank you.
tydeligvis på tur. Der var den. Det var jæklig med mygg der borte. Hæ? Det var jæklig med mygg der borte. Ja, det var det. Det er stikk overalt. Hæ? Det er myggestikk overalt. Hæ? Nå skal han spille her, sier jeg. Ja. Da var vi her igjen. Den har vel et navn, den holden her også? Ja da, jeg husker bare ikke i fart da. Ja. Så da tar jeg og Tove holden. Ja. Det er i hvert fall den ut av de holmene her, så bruker jeg denne her mest, hvis ikke jeg flere skal legge telt akkurat her nede, da er den andre bedre, den lille der. Men jeg synes den holmen der er mer sånn i le for all slags vær. Det er vel der nede, tenker jeg.